Vi er veldig glad I sunnmøringer som får det til. Tale har virkelig fått det til som digital helsesista. Ja! Har du fått noen snaps? Ja, jeg har fått veldig mange snaps. Fått veldig, veldig mange snaps. Det jo en veldig viktig dag I dag, verdensdagen for selvmordsforebygging. Så det jo veldig mange. Altså, jeg får jo... Det jo egentlig så har jeg verdensdag for selvmordsforebygging hver eneste dag. For jeg får snap fra ungdommer om selvmordstanker hver dag. Også I dag. Møt hele Sunnmøres helsesista denne uka og snakkes.